Verdens største kloakkhelter er på farten. Superfly og slemme kompis Mutants er i gang med noe ikke bra. Men skilpaddene er klare. Fra kloakkhullene sine går de i luften. Sjekk ut Katanas på Leo, Mickey, Donnie, Ralph. Det kommer til å sette spor. Superfly, du må gå. Det er pøttetid.